Jeg synes det var greit at dommerne sa fram en gang og plasserte ikke bare den første rapporten, men også Riksadvokatens håndtering av tiltalespørsmål i innledningsfasen, der det hører hjemme, nemlig den dypeste papirkurven på gulvet. Fordi den første rapporten, som Riksadvokaten jo kjempet med nebb og klør for å ha som den eneste, der henger resonemangene ikke på greip i det hele tatt. Det er ikke sammenheng mellom premisser og konklusjon. Det er et intellektuelt makkverk, og det kan man se også om man ikke er psykiater og aldri har truffet tiltalte. Hva slags situasjon setter dette norsk rettspsykiatri og den rettsmedisinske kommisjonen i? Det fikk vi jo se da lederen for rettsmedisinsk kommisjon, professor Rygnestad, og lederen for psykiatrisk gruppe, doktor Melle, forklarte seg retten i midten av juni. Jeg har faktisk vært i en del rettssaler både i USA og i England og i Russland, og i Haugesund og Steinkjær og Oslo. Jeg har aldri hørt to vitner som forklarte seg så hjelpeløst som de gjorde, å høre folk på det akademiske nivået som ikke er i stand til å sette sammen 10 ord til en begripelig setning. Det er ganske ille. Og at det da er dette, et slikt apparat, for å si et slikt intellektuelt utstyr, som skal godkjenne eller avvise psykiatriske rapporter, den viktigste rettssaken i Norge på nesten 70 år, det er bare én ting å si om det. Vi kan ikke ha det sånn her i landet. Hvordan vurderer du rettsforhandlingene for øvrig? Hvordan har det norske rettsapparatet håndtert denne saken? Det norske rettsapparatet har håndtert saken på en fremragende måte, etter min mening. Jeg fulgte ikke hele saken, jeg fulgte de 14 siste dagene, for jeg ville oppleve psykiaterne. Og det var godt investert tid. Jeg hadde ikke forestilt meg at jeg skulle oppleve noe sånt. Så vi fikk se hva dette er for noe. Og det er noe som hele samfunnet, og ikke minst dommerstanden, bør trekke lærdom av. Hva slags posisjon står aktoratet i nå når de skal vurdere om de skal anke eller ikke? De overrasket jo i hvert fall meg med siste del av prosedyren, da Svein Holden skjøt bena unna den rapporten og mange av konklusjonene der, som hadde kjempet med nebb og klør for å beholde som den eneste, og sa at for eksempel bruken av ordet bizarr i rapporten er ikke faglig holdbart. Beviset på at han var paranoid, og at han var redd for at politiet skulle oppdage ham. Jeg har tenkt det. Sånn at de gikk jo ikke så hardt inn for den rapporten som de gjorde i innledningsfasen. Så jeg ville bli overrasket hvis de anker. Men for å si det direkte, Riksadvokaten har gjort så mye dumt i denne saken at man kan ikke utelukke det heller. Men det vil jo være helt i strid med det norske folks rettsoppfatning hvis denne dommen blir anket av aktoratet. Hva vil du mene at bør skje dersom en slik anke blir begjæret? Da må jo den behandles sånn som den skal gjøres i... Men altså, det er jo det å si at hittil så har Riksadvokaten demonstrert det samme imponerende kompetansenivå som ledelsen i politiet i Norge. Og det kompetansenivået er? Jeg sa det var imponerende. Jeg håper at ironien ble oppfattet.